Dialog eller monolog, sang eller tale. Et eneste ord kan bety alt for historien som skal formidles. Med utfordringer som svette, støy og slitasje, har myggen du bruker et enormt ansvar for produksjonen. Twinplex er laget for å møte de mest krevende utfordringene, med kvalitet i hvert eneste ord som blir formidlet fra scenen. Med en naturlig diskant og solid passgjengivelse fanger Twinplex sin innovative dobbeltmembranmikrofon hele stemmeregisteret. Kapseldesignet gir maksimal overflatedekning, samtidig som hele mikrofonen er enkel å skjule og kan farges etter behov. Dobbel jording og spiralformet kobber gjør kabelen slitesterk og fleksibel. Mikrofonkapselen er dekt med et vannavstøtende superhydrofobisk belegg som er både svettebestandig og forebygger forvitring, slik at mikrofonen leverer like bra kveld etter kveld. Med et bredt spekter av kontakter, farger, sensitivitet, kabler og monteringsmuligheter som passer perfekt til resten av Pro Audio-systemet til Shure. Shure Twinplex dekker alle behov bak scenen og på scenen. Kvalitet på hver eneste scene. Hver kveld.